Jeg vil måle hånden i stedet for. Dredelig. Ja. Med eller uten klær? Nei, ikke du. Det vil du ikke, for da kommer du ikke å treffe én i morgen. Må ikke finne på. Nei, oppgaven til skiskytterjentene var heldigvis litt mer behagelig. Et selvportrett av forventet sinnstilstand etter målgang på onsdagens 15 km. Kanskje jeg skal prøve meg på en klovn, er det det liksom? Mustet hodet? Jeg er ikke helt Johaug, nei. Det ser jeg. Har du sett, eller hun nei, tar jo til og med og pynter seg før premieseremonien. Det skal jeg også gjøre hvis jeg kommer på premieseremonien. Oi, begynner du med kaninører, eller? Nei, det skulle være igjen mine, da. Se, så sykt søt det er! Det er meg og Sofie Elise. Hva er det for noe? Det er gullmedaljen. Kanskje vi skal legge på et større glis? Det kan jo bare gå oppover da, etter så drittrenn. Jeg vet ikke om det er noe å jobbe så veldig for å se sånn ut. Jeg mangler puppene. Hun synes ikke uansett så. Vise følelsene. Altid viktig. Se, det blir kjempefint. Det er sånn man er kunstner.